Så. Godnatt. Fint å være på tur hatt med han legenda Trond Børsting, altså. Han som gav ut den fantastiske boka om problemen. Og jeg gleder meg til å høste av hans livserfaring. Ja. Fin dag, Tore. Åh. Åh, det var godt. Jeg er litt halvgjort. Interessant at du sa det var to jenter, synes jeg. Ja, gutta, så langt. Ja, det var bra. Kjente litt i lårene her i sted. Men nå fint igjen. Det er det som er sånn back to the future. Men hvis du ser på tegningen her nå, så er jo på en måte stupe høyere opp enn stien. Det er jo tegnet litt sånn slakke her. Jeg ligner ikke så mye. Føler meg mer som Hillary Clinton enn Edmund Hillary. Det må jo være flokka her, ja. Da må jo vi ut borti her nå, plass. Du, hvis du ser, det er en sånn liten egg som stikker ut der, men det ser ut som det ligger et par stener på toppen. Kanskje dit vi skal omtrent. Vi skal ikke ha så mange fjellsteg heller, Tore. En snill en Trond, altså, som tar med to stupler som oss på tur. Hvis vi spiller sten, saks, papir her, så vinner sten. Her, vet du, er det sti. Hvor lyfter jeg det? Den er, nå er det. Så
kommer noen regndråper, Trond. Spedalskmusikkurs. Ok. Sånn. Det er så lett. Nå er jeg mest vant til å knyte helt høy, vet du, så nå kjenner den her til å bli... Tampen kommer til å bli litt lang, skal du se. Jeg trodde jeg hadde fått ståkarakter på denne her. Litt slopp. Ja, tar den en gang til. Bratt nok er det, Trond? Ja. Hæ? Ja. Koser vi oss da? Ja, det gjør vi. Selv på sånne klatrefilmer, så er yoga greia. 10 meter, ei sikring. Ja. Nå er det store, den store blå. Kan du ha sett hva bare kun skruper opp i den her nå? Kun den, ikke noe annet. Sånn. Torden fra klokka 2. Så vi skal prøve å være litt kjapt. Ja, vi får bare kjøre på det. Gud av meg, da. Ok. Har du hørt denne sangen Kiling Me Softly? Hinn så heldig vi er som får lov til å være på tur opp med henne. Ha? Trond, altså. Hæ? Kommer han til å sitte og høre på her, vet du. Ikke sant? Han kommer til å høre henne i kommentaren. Sitte og godte seg, vet du. Ja. Det er fint, og takk for turen her nå, sånn at du kan oppsvare det. Ja, ikke sant? Ja. Sånn. Trond, her jeg hører jo sikkert aldri. Var det gode vær på innendørstårnet? Vi koset oss. Ja, det får han si. Nå ble det jævlig fint her, altså. Du forsøkte det, Trond. Ja, jeg forsøkte det. Jeg har trenet noen år, da. På å si det, ja. Ja. Heller på å plukke den. Kos deg, Tore. Hjem da. Kos deg. Hjem da. Hvor går det? Hvor går det her, da? Halk er litt fekt. Jeg har bare hatt det på en gang. Ja, sitter her og venter på at Tore skal få... Ja, nå lurer vi på hva han tror jeg egentlig holder på med, altså. Ja. Sånn vi sitter nå her, en liten utsikten over til store troll og... Hos oss. Skarfin. Ja. Koser vi oss? Har vi? Ja. Så er
Da har du toppet ut klatreruta. Det er der. Godt i gang med å bedre fotkomforten til deg. Den børsten den kom opp på enda da, så... Det var bra. Ja. Slitt veldig rønne. Andre i sjuende. Trond Børsting, Tore Karlsen, Håvard Flatmo. Snart i boka. Det blir bra.